En av menneskehetens mest berømte historier om mot skjedde for ca. 3000 år siden. Som ungdom holdt Davids land på å bli erobret. Motstanderne sendte fram en gigantisk kar, Goliat, for å skape frykt. Han forbannet Gud og sa, «Hvem våger å møte meg i kamp?» Alle soldatene ble livredde, og ingen ville gå i duell. Brødrene til David var soldater. Han kom en dag med mat til dem og hørte Goliat rope ut hån. Frustrert spør han, «Hvorfor går ingen til kamp?» mot han. De svarer, se hvor stor han er. Det er en umulig oppgave. Uten kamptrening så var likevel David som sauegjeter vant til å jage bort ulver og løver som prøvde seg på dyrene. Han går til kongen og sier, jeg vil møte han. Jeg vil hindre krigen og ingen kan få spotte Gud på denne måten. Brødrene prøver å snakke han ifra det. Se hvor stor han er. Du kan ikke klare det. Men David svarer ja. Se hvor stor han er. Jeg kan ikke bomme. Rustningen er for tung. Så David går Goliat i møte med bare en slynge og noen steiner. Goliat begynner å le og løper mot ham. Mens David står i ro, legger en stein i slyngen, svinger den rundt og skyter med perfekt presisjon, som treffer Goliat midt i panen. Han faller i bakken, og David vinner. Noen ganger møter vi store utfordringer. Livet gir oss noen kjemper og noen kamper som krever vilje, mot og tro. Lykke til der i ditt liv er behov for å vise mot.